Og skal vi klappe av først? Badet er det viktigste rommet. Det er kanskje der jeg er mest intim, og på det mest private, egentlig. Jeg heter Murad Khan. Jeg tok min mastergrad i Bergen, og jobber som intuitiv både på privatsiden, og deler av det går veldig mye på næring. Tanken da jeg fikk forespørselen var jo, hvordan kan jeg skape hverdagsfølelsen? Jeg er veldig opptatt av det. Vi beveger oss i buer, vi beveger oss i de formene der. Og så rett og slett bare skape en litt mer sinnsstemning. Jeg får jo ideer fra de underligste ting, altså farger på en stein som jeg går forbi, små elementer som fanger oppmerksomheten i løpet av hverdagen. Det er mange inntrykk som bearbeides over tid, og det fordeles jo i ulike konkrete ideer, og så jobbes det videre derifra. På gulvet så valgte jeg jo terrassoplis, beige, og grunnen til det var jo de ulike fragmentene jeg ser når jeg trasker langs gaten. I tillit til det så valgte jeg også vertikale mosaikkfliser. Tanken her var jo på en måte å løfte rommet litt opp, og når man har de rette linjene som på en måte beveger seg oppover, så strekker synet seg, og da føles rommet større. Buede former kommer litt naturlig, basert på bakgrunnen, ting jeg er opptatt av, detaljer som kommer gjennom en reise.